Hei, og velkommen til Astronomien 2014. Jeg heter Linn, og jeg er at Geir er hjemme i dag. I dag skal vi ha en mengd ulike fine uttalende, og jeg håper vi alle skal ha det trevlig. Først og fremst skal vi sjunge sammen med Tennestesen Julius. Thank you.
Vær så snill. Nu ska vi sjunga sammen Stilla natt.